Om noen hadde trodd at det var laber interesse for høgfartstog i Norge, ja, så kan de tro om igjen. En enkel innkalling til pressekonferanse om ståa, knappe halvvegs i utgreiingsarbeidet, resulterte i stinnbrakke av journalister og politikere. Prosjektlederen i høghastighetsutgreiinga, Tom Stillesby, orienterte om funn og resultat så langt, etter at flere konsulentselskap har studert ulike sider ved høgfartsbane. Responsen fra de fremmøte var slett ikke avskrekkende. Både fra regjeringsfraksjonen og opposisjonen så var det jo, de berømte oss for det arbeidet vi hadde gjort. Og det synes jeg er veldig gøy å ta med oss videre. Stillesby fortalte at trafikkgrunnlaget ser ut til å bli solid på flere av strekningene. De fleste tog bør ha stopp på Gardermoen, og den store taperen kan bli flytrafikken. Ingen klimatiske eller topografiske forhold vil bli til hinder for lyntog, og tryggleiken, den vil bli god. Jeg synes de er på et veldig bra spor nå. De har utesket liksom det som er viktig å konsentrere seg om, og bryter det ned på traséer og markedspotensial og kostnad. Det er der vi vil være. Og den gode tonen var absolutt tverrpolitisk. Nå kjeftet jeg på utredningen sist fase, denne i dag. Jeg er veldig fornøyd med hvordan de på en måte har rett opp skuter, og nå er virkelig på sporet og utreder de tingene jeg er opptatt av skal bli utredet. Kjeft sist og ros i dag. Hva er årsaken? Jeg tror årsaken er at vi har jo hatt møte med de, og jeg tok innover med de synspunktene de hadde, og at det vi nå har lagt frem og den måten vi nå kommer til å jobbe videre på, er helt på linje med de sånne forventninger de hadde når de ga oss den oppgaven. Både journalister og politikere roser høyhastighetsutgreiinga for hyppige og grundige informasjonsmøter om arbeidet sitt. Det å ha en sånn informasjonstilflytting i prosessen synes jeg er bra. Det skal det alle ære for, og det gjør at du får en åpnere debatt på det. Det er jo fint at de stiller seg åpne for, de forteller hva de har og hva de ikke har, og de må svare på spørsmål, så det synes jeg er... Det er jo veldig ryddig og greit. Tom Stillesby lover å holde fram den åpne informasjonslinja når prosessen nå går inn i fase 3.